Uttaket til Intersport Cup og EM ble offentliggjort digitalt tidligere denne tirsdagen. Og vi har vært så heldige og fått med oss vår landslagssjef Torir Hergeirsson denne tirsdagen. Som vel har vært en veldig hektisk dag for deg, Torir. Velkommen og takk for at du hadde muligheten til å stille opp. Jo, takk for at jeg fikk komme. Det er jo kjekt det, å være med der det skjer. Ja, hektisk. Det har egentlig vært mindre hektisk enn det pleier å være når vi tar ut laget på gjensidige lokalen i Oslo. Så det er mer hektisk da, for da er det jo mer intenst og mer media og mer folk. Og har jeg jo på en måte bare mer sittet ved telefonen, og det har vært en del interesse, men ikke noe stress. Men dette landslagsuttaket som da ble offentliggjort, vi har jo sett litt på troppen. Hvilke plasser var det du var mest usikker på når vi får opp troppen her, som du til slutt landet på? Jeg vil si det sånn at jeg var ikke usikker på noen plass, men det er en reell utfordring å ta ut tropp på 16, når det er ganske mange fler som er i utgangspunktet godt kvalifisert. Og heldigvis så hadde vi jo mange av våre beste spillere tilgjengelig, de aller fleste. Og det er jo bare en positiv utfordring for oss i trenerteamet. Men det er en posisjon som var vanskeligere enn andre. Det er klart at venstrekanten er relativt enkel så lenge Camilla og Sanna er så gode som de er, og har så komplementære ferdigheter og er så ulike spilletyper. Så det kan man kanskje si var relativt enkelt, men ellers så handler det om å tenke hva laget trenger, og både ferdigheter, komplementære ferdigheter, energi i gruppa, relasjoner på utenfor, altså hele den pakken, både sportslig og sosialt, er viktig også. En Amanda Kurtovic som vi har sett i mange landslagstropper tidligere er ikke engang blant topp 20, hvis man ser sånn på det. Setter det et bilde på hvor god bredde vi har i norsk elitehåndball med antall spillere du rår over? Ja, nå er det jo sånn at vi har noen verdensklassespillere, og så har vi mange gode landslagsspillere, og så har vi veldig mange gode nasjonale håndballspillere i norsk håndball, så det er noen grader i forhold til nivå, men det sier en del om det, ja. Og det er klart at Amanda har vært uheldig med sin sesong i Gjør, vært mye motgang og fått spille relativt lite og veldig lite i Champions League. Og det preger nok henne. Men hun er tett på den gruppen, og er klart hun har en spisskompetanse som godt kan hende at Norge vil komme til å trenge, og hun har lovet at hun skal holde seg i gang og være tilgjengelig om Norge skulle trenge. Og så har vi da, som vi så, 20 spillere totalt i en sånn bruttotropp. Også for de som har vært litt observante, så ser vi at det er en annen tropp som også følger landslaget, nemlig 19 i støtteapparatet. Hva er grunnen til at dere trenger eller skal ha med så mange i og rundt laget? Nei, det er vel kanskje ikke helt riktig bilde av det. Det er jo ikke 19 samtidig. Vi gjør bytte mellom Intersport Cup-uka og EM bytter en del på medisinsk ledelse, og så har vi noen olympiatoppressurser som er med oss enten i Intersport Cup eller i EM. Vi er nok aldri mer enn 12, så det er ganske normal størrelse på en ressursgruppe rundt landslag i dag. Mange nasjoner i dag har faktisk flere enn det, så det er mer normalen blitt enn det var for 10 år siden. Mm. Og så tenker vi da, hvis vi da skal flytte oss over til EM på hjemmebane, da, det har allerede vært snakket en del om at det blir jo preget av koronapandemien. Det er 3 uker på hotellrom, mye isolasjon, få, kanskje ingen tilskuere, medieskjøret skal kjøres digitalt. Hvordan forbereder dere dere til et sånt annerledes mesterskap?
Ja, det, du kan trygt si det blir annerledes, og så gjenstår det fortsatt å se hvor det blir. Vi håper på Trondheim og krysser fingre for det, og samtidig så må vi nok være forberedt på å hive oss over og reise sørover til Danmark. Det kan godt hende, uten at vi vet noe om det i dag. Men spillerne har jo vært i den boblen på en måte, mer eller mindre i sine klubber rundt omkring i Europa og i Norge i siste tida, så de er vant til relativt strengt regime. Nå blir jo dette enda strengere, og vi har jo forsøkt å tegne kartet litt for spillerne de siste ukene, så de begynner nok å forberede seg på at det blir hotell og buss til trening og kamp, og så hotell igjen fra vi samles i Bergen 23. og til vi er ferdig forhåpentligvis ikke før 21.12. Og det er noe som... Så vi har et godt miljø, en god lagånd, det er et godt klima, så vi skal nok finne på ting for å holde energien oppe. Men det er klart, det blir annerledes, og spesielt for spillere som har barn og ofte har fått mulighet til å treffe de underveis i mesterskapet og så videre, så blir det litt annerledes. Men når en er innstilt på ting, så er det utrolig hva en får til. Og så kom jo disse dommernominasjonene før dette mesterskapet. Det fikk litt mer oppmerksomhet enn hva som kanskje har vært tidligere. Du har jo tidligere uttalt, Torir, at du er litt lei av at kvinnemesterskapene blir sånne testmesterskap for dommerstanden. Nå er det da det som er unikt for denne runden, er at det er bare kvinnelige dompar som skal dømme i dette EM-et. Hva er dine tanker rundt det uttaket? Nei, jeg skal ikke legge noen dom på de dommene som er uttatt, men jeg mener prinsipielt at i seniormesterskap, kvinner og menn, så skal det være de beste dommerparer som finnes, uavhengig av kjønn. Og så er det jo, jeg hører jo litt fra dommersiden noen ganger at de siterer meg når de sier at de må få mulighet i mesterskap, for at ja, Tore, du gjør det samme, du tar med noen unge spillere som skal lære. Ja, men de drar ikke lasse i kampene. De kommer inn og får noen minutter her og der, og noen ingen i første mesterskap. Og så, men dommerne skal tross alt lede kampen. De skal lede EM-kamper som blir jevne og tøffe, og alle kamper teller. Så det er på en måte en sammenligning som ikke rimer. Men et sted må de øve, og det mener jeg finnes mange, mange arenaer til det. Og så kan det godt hende at de som styrer mener at disse dommene er gode nok. Det får vi se når eksamen blir avholdt i desember, på samme måte som lagene går opp til eksamen. Men jeg skal ikke felle noen dom over de, men prinsipielt, beste dommere skal dømme seniormesterskap, uansett EM, VM, OL. Og da er ikke kjønn et kriterium, det er rett og slett ranking. I sosiale medier, Torir, og litt ut fra hva du har svart i enkelte intervjusettinger, også da på sosiale medier fra din egen datter, så har det blitt gjort litt moro rundt 50-50. Gir du Norge litt bedre sjanse for å vinne EM i år? Nå er jeg er ikke så veldig god på å tippe og sannsynlighetsberegne, men jeg mener jo at den troppen vi har tatt ut, og med de reservene vi har tilgjengelig, så har vi et utrolig sterkt mannskap, og det er et potensiale til å være med og slåss helt til og med siste kamp, og klatre til og med til topps hvis alt ruller rett vei, og vi får ut potensialet. Det er jo alltid sånn at det beste laget på papiret nødvendigvis er det beste når det skal spilles, og ikke minst når det er sånn turneringsform. Så det gjelder jo for oss å være gode til å jobbe og gjøre hverandre god, og stå i, holdt å si, både medgang og motgang på veien. De lagene pleier å komme langt, og jeg føler at vi har tatt ut en gjeng som er klar for det, og så får vi se om vi klarer å levere og vokse gjennom mesterskapet, for det er jo også en nøkkel for å gå til topps.
Ja, vi tror de fleste gleder seg veldig, Toril, til å følge håndballjentene. Man trenger noen lyspunkter nå i denne tida, noe ekstra å glede seg over før jul. Men så er det jo sånn at noen nå sitter fortsatt og venter på å komme i gang med håndball. Breddeidretten er fortsatt veldig rammet av korona. Andre divisjon og ligaene nedover er ikke i gang. Har du noen, hvis det er sånn helt kort til slutt, har du noen støttende ord til disse dommerne og trenerne og spillerne som nå venter på å få starte? Ja, det er jo hjerteskjærende, og det kan jo oppleves urettferdig for de som står i det. Men jeg kan ikke si noe annet enn at må stå i det og finne ting å gjøre for å få tida til å gå. Trene det en kan trene og gjøre det en får lov til å gjøre, og ha fokus på det en får gjort noe med. Og så vil det her gå over. Det er et tidsspørsmål. Og det jeg kan si, det er at det så vi når vi fikk samlet landslaget til kamp i slutten av september. Da var det 9,5 måneder siden vi hadde spilt kamp sammen. Og større gjensynsglede og humør og glede, idrettsglede, har jeg sjelden sett. Så jeg tror at de som nå venter på å få mulighet, de kan glede seg til det, for det kommer til å bli utrolig kjekt. Den dagen de får sjansen, og den kommer. Det er helt sikkert. Og en ting som var utrolig kjekt, det var å ha deg på besøk, Torir. Vi i Tett på, og helt sikkert hele Norge, ønsker dere masse lykke til i første Intersport Cup, som er en liten slags oppkjøring før dere brakåpner 3. desember mot Polen. Tusen takk.